Camilla. Jeg er med i en gruppe som heter Omstillingssagene, som er en del av Transition Town-bevegelsen. Og dette prosjektet heter Tilhengerhage. Den er jo kanskje med å oppmuntre folk til å tenke på at, at de kan bruke grøntområder til å dyrke blomster og mat. Ikke man må bare ha plen heller, for eksempel. Man kan bruke veldig mange områder i byen til å dyrke mat. Det er jo en protest mot det at bilen får så mye plass i byen. Når vi hørte om Mojovo, så tenkte vi at tilhengeren er jo perfekt Mojovo-prosjekt.